Ok, nå må vi rydde gulvet, fordi nå skal vi ha litt mer dans. Vi skal se sportsdans. Og det Susanne og Francis som skal danse. De har danset sammen siden i august i fjor. De skal danse en rumba for oss nå. De fortalte meg at det ligger en historie for dem bak den dansen her. De har nemlig tilegnet denne dansen til Kristoffer Guren, som var sportsdanser, en venn av dem, en stor inspirasjonskilde. Han gikk dessverre bort i en ulykke for 2 år siden. Så den dansen her er tilegnet han og betyr mye for dem. De skal danse til My Immortal av Evanescence. Vær så god.